Nå står vi i Liv Ullmann-salen på Nova kinosenter, og den kulturelle skolesekken har bestemt seg for å sponse skoleelever så at de skal få se filmen Spise, sove, dø. Og vi skal nå få høre hva skoleelevene tror om denne filmen. Hva er forventningene dine for filmen her? At den er morsom og litt lærerik, kanskje? Jeg vet ikke, men jeg håper det ikke er en skikkelig grinefilm. Jeg håper jo at den blir ganske interessant og morsom å se på. Får vi liksom se måter hvordan den jenta lever på. Nei, jeg har ikke sjekket så mye ut, men etter det jeg har sett på nett så virker den i hvert fall litt spennende, så det kan være litt interessant for elevene. Hva synes du om at du får gå på gratis kino? Den er artig, en gang iblant i hvert fall. Mye bedre i skolen. Jeg synes det er ganske morsomt å komme på kino i stedet for å være på skolen, da. Vi håper du har hatt en tøff tid. Vi er tvungne å si opp personal. Jævla idiot, er du bare som du vet? Fuck, jævla CP! Faen! De träffarna som vi har här nu, de ska hjälpa er att få upp självförtroendet igen. Välkommen till mitt företag. Varför vill du jobba just här? Men vad gör du med pappa då? Pappa är vuxen. Vad ska vi göra med pappa? Du pratar till och med sämre svenska än jag. Så kallar de mig för svartskalle. Så, jag tror det kom fel ut. Alltså, jag tror inte han menade så. Det er jo mange som har filmen. Ja, den var noe spennende. Den var bra konsept på. Jeg synes den var dårlig. Eller, den var ikke dårlig, men det er ikke helt min type film. Ferdig kaffe, var det? 5. 4-5, vil jeg gi den.